Kjetil og Kjartan er kjent fra en rekke TV-programmer på TV 2, blant annet Senkveld med HC og Tommy. De har også vært med på TV 2-nøttene og ikke minst gjort Elleville Sprell med sitt Kjetil og Kjartan-show. All right! Driver et eget firma! Kjetil og Kjartan har solgt over 30 000 DVD-er, hatt eget radioprogram på Kanal 24, og blant annet dubbet flere roller i Sannheten om Rødhette. Hva kan så Kjetil og Kjartan tilby din bedrift? Kjetil og Kjartan har flere tilbud til kickoff-samlinger og interne fester for bedrifter. Blant annet deres liveshow, hvor dere får møte flere av figurene deres fra radio og TV. Du er så innmari glad i meg. The breast cuts. Kjetil og Kjartan tilbyr også sin spesielle Kjetil og Kjartan-quiz. Vital Norge var storfornøyd og ga showet terningkast 6. Var det noen som svarte A? Nei, det er kanskje like greit, for det skjermtrollet der, det blir nemlig til dette skjermtrollet. Kjetil og Kjartan gjør også skreddersydde skjult kameraoppdrag for bedrifter, hvor enten deres ansatte eller kunder får gjennomgå. Du kan kjøpe en enkel burger. Så legger du til en sjokolade, trekker fra en burger, så har du denne som du har tatt fra før. Den setter du tilbake. Så beholder du den ene i kvikkbransjen. Så får du en burger. Og så tar du to cola på kjøpet. Det er 34 kroner. Det skjønte jeg. Det er pakke 1. Går du fra pakke 1 eller fra pakke 2? Jeg vet ikke. Kjetil og Kjartan tar også i ekte skjult kamerastil tulletelefoner til de ansatte i bedriften. En i vårt følge er elektriker. Er det da en problem om man tar en enkel stolpetilkobling? Jeg vil bare på det sterkeste anbefale at dere ikke prøver å koble dere til strømledningsnettet i Norge på noen måte. Som tidligere lærere engasjerer også Kjetil og Kjartan seg mot mobbing i skolen. Jeg tror ikke det er vanlig at elevene brekker seg når de ser læreren sin. Kjetil og Kjartan er begge lærere, og vet hvordan de skal fange ungdommens oppmerksomhet og ta mobbing på kornet. Komikerne bruker tangatruser og latter til å formidle sitt budskap. Til nå har 33 000 elever sett Kjetil og Kjartans antimobbershow, eller det store selvironikurset, som de kaller det. Nei, men det var dritbra, det var det. De fikk liksom, jeg tror alle kom ut med noe nytt og skjønte poenget. Jeg synes det var strålende. Jeg var veldig begeistret. Jeg er stor fan av de og synes de har kjempebra budskap. Samtidig at de har en lun og god humor, så det er veldig bra.